Tre nye poeng. Og det vi kom ut her for, så nå er vi godt i gang. Kamp der vi er gode i perioder, mindre gode i andre perioder, men totalt sett så gjør gutta stille opp, gjør en god jobb, tre poeng. Unødvendig rødt kort, skjønte ingenting. Men hva som skjedde der, du? Eller hva mener deg skjedde der? Det var en hens da, og det skjedde... Dommeren mener ballen er på vei mot mål. Hadde den gått i mål, så hadde det blitt overrasket. Så det var litt tull. Dobbel straff imot og rødt kort. Men forhåpentligvis så får han bare én kamp på den. Men tull og tøys. Men fin dag i Vik. Alltid kjekt i Vik. Tre poeng. Vi er i gang.